med Kram til Blunds TD5. Ja. Jeg filmer. Har du begynt nå? Mhm. Begynte du nettopp før jeg sa introen? Nei, jeg begynte når du sa introen. Ja, men kan du se... Ser du... Jeg ser skjermen klart og tydelig. Ok. Det er bra hvis du ser fjeset, ok? Det gjør jeg nesten aldri. Ja, jeg tenkte å ta det på easy. På grunn av at jeg får litt mye penger. Har du ikke tatt easy ganske mye? Jeg kan ikke prøve medium. Ja, men... Ok, da. Medium. Medium. Men denne her er sykt vanskelig uansett. Ok. Men neste gang du spiller Blunds, kan du ta medium da? Da skal jeg ta hard. Hva skal jeg starte med? Du skal starte med en ninja. Vi må ta det litt rolig. Ok, jeg tror vi må kjøpe noe litt mer effektivt. Så. Jeg tror vi vil oppgave den inn igjen da. Men jeg kan gjøre noe. Sånn, du tar den alle steder. Mhm. Så kan du oppgave den inn i disiplin. Ah! Ah! Herregud. Nei, vi tar det litt rolig. Nå tar vi det litt rolig. Du er bommet. Ananasen. Kanskje vi kan ta en der? Ah, det der var uflaks. Sykt uflaks. Jo, jeg trakker opp. Ja, det var universet som tullet med deg. Hvordan har vi filmet? Vi har filmet i snart 3 minutter. Si fra når vi har filmet i 7 minutter. Ok. Mottatt. Det hender at vi ikke blir ferdig med denne i denne episoden, sant? Mhm. Må vi trykke på pause og lage en del 2? Du kan klippe til det skjer noe. Ok. Sånn, vi er tilbake. Nå skjer det litt mer ting. Nå er det litt gøyere. Bare litt. Du ser på den elendige spilleren. Ja, det er jo. Skulle sette en sånn i hvert hjørne? Ja. Og så la jeg den der, da. Kunne jeg legge den der. Mhm. Ja, du kunne legge den så at den tok begge stederne, om du oppgaverer rangen. Nei, det trenger jeg ikke. Jeg må bare få på vei alle 4. Mhm. Lukka det bombetårnet. Ikke enda, jeg må bare få sånt i hvert øyne. Høres bra ut. Nå går det litt for raskt der. Jeg tror at du må skru det litt ned. Ok, sånn! Bak igjen. Ja. Kan du prøve å oppgradere spiker trackeren? Det koster veldig mye penger. Ja. Det er det som er irriterende med spiker tracker. Spike Factory. Spike Factory, bare deg. Wow.
det var med masse røde ballonger. Mhm. Og de blir jo racket. Den er bra. Wizard. Spent når du får oppgradert lynet på den. Ja. Da bare sapp. Jeg tar. Da bare sapper hun det meste i samme slenge. Det er derfor jeg vil ha. Nei. Gikk noen gjennom, sant? Mhm. Dette ser ikke... Du skjønner hvorfor jeg valgte. Hvor lenge har du filmet? Jeg har filmet i litt over 5,5 minutter. Bare klipp. Ok. Vi kommer til å bli wrecked. Mhm. Vi kommer til å bli wrecked som respekt. Wrecked som respekt. Wrecked. Så man en spek. Nå har vi fått lyn, og det vil hjelpe mye. Siden lynet zapper det meste. Vi har nødt til å selge litt mye ting. For å kunne kjøpe bedre ting. Hvor lenge har vi filmet? Vi har filmet i 6,5 minutter. Så jeg tror vi bør klippe. Ja, ok. Panik! Og det er ikke lenge til vi må si ha det. Jeg tror vi bare avslutter nå. Ja. Nei, det går ikke. Han kommer til å bli wrecked. Tusen takk for å se på. Ha det bra. Ha det.